Hei, hjertelig velkommen til kanalen vår. I dag skal vi snakke om noe som kan forandre helt måten du ser på det kommende året. Jeg vil dele med deg 11 ting du må gi slipp på i 2025 for å leve et lettere, roligere og mer meningsfylt liv. Og det beste av alt, disse tipsene er inspirert av stoisisme, en eldgammel filosofi som i århundrer har hjulpet mennesker over hele verden med å finne balanse og lykke, selv i de mest utfordrende situasjonene. Men før vi starter denne transformative praten, vil jeg gjerne vite, hvilken by, stat eller til og med hvilket land ser du denne videoen fra? Skriv det i kommentarfeltet, jeg vil gjerne bli bedre kjent med deg. La oss sammen finne ut hvordan vi kan gjøre 2025 til det beste året i ditt liv. Legg igjen en kommentar her nedenfor. Det er fantastisk å se hvordan innholdet vårt når ut til folk på så mange forskjellige steder. Din kommentar er utrolig viktig for meg og for hele fellesskapet vi bygger her. Og mens du er her, la meg komme med en rask invitasjon. Hvis du ennå ikke har abonnert på kanalen, hva med å bli med oss akkurat nå? Klikk på i abonner i-knappen, og husk å aktivere varselbjellen. På den måten vil du alltid være den første til å få med deg nye videoer fulle av tips og refleksjoner som denne. Tusen takk for at du er en del av dette, og jeg gleder meg til å høre fra deg. Er du klar til å starte denne reisen mot et lettere liv, med færre bekymringer og mer mening? Da er det bare å finne fram papir og penn, sette deg godt til rette og bli med meg, for det du skal lære her i dag kan være det første steget mot å forandre 2025 fullstendig. Skal vi sette i gang? La oss gjøre dette sammen. 1. Overdreven klaging. Hvem har vel ikke hatt en av de dagene hvor alt ser ut til å gå galt? Vi har alle våre vanskelige stunder, og noen ganger er det nesten automatisk å klage. Men problemet begynner når det blir en konstant vane. Å klage hele tiden løser ingenting. Tvert imot. Det tærer på energien din, nærer negative følelser, og kan til og med få folk rundt deg til å trekke seg unna. Tross alt, ingen liker å være rundt noen som bare ser problemer og aldri søker løsninger. Stoisisme gir oss en veldig praktisk tilnærming til å håndtere slike situasjoner. Den lærer oss å fokusere på det som er under vår kontroll. For eksempel, hvis du sitter fast i trafikken, hva hjelper det å klage? Det får ikke bilene til å kjøre raskere. Men du kan bruke tiden til å høre på en podcast, lære noe nytt, eller til og med praktisere tålmodighet. Det er enkelt, men transformerende. Hver gang noe irriterer deg, spør deg selv ærlig, kan jeg endre dette? Hvis svaret er ja, ta grep og gjør noe med det. Hvis svaret er nei, så aksepter, pust dypt og gå videre. Husk at konstant klaging skaper en ond sirkel. Jo mer du klager, jo mer trener du hjernen din til å se kun de negative siden av ting. På den andre siden, når du bestemmer deg for å slutte å klage og fokusere på løsninger, trener du hjernen til å finne det positive, og du blir en mer motstandsdyktig person. Erstatt klaging med handling. Finn små tiltak som kan endre dagen din og, kanskje, livet ditt. Det betyr ikke å ignorere problemene, men å møte dem med et nytt perspektiv. Når vi slutter å klage, begynner vi å se muligheter for vekst der vi tidligere så hindringer. 2. Frykt for andres dømming. Hvor mange muligheter har du mistet på grunn av frykten for å bli dømt? Kanskje har du unngått å søke på en jobb du drømte om, startet et prosjekt du har ventet på, eller til og med sagt det du virkelig mente i en samtale. Alt dette fordi, innerst inne, var du bekymret for hva andre ville tenke om deg. Denne frykten er veldig vanlig, men den er også en felle som kan fange deg og hindre deg i å leve et fullt og autentisk liv. Stoisisme lærer oss en viktig lekse. Andres meninger er noe vi ikke kan kontrollere. Og enda viktigere, de definerer ikke hvem vi er.
Det som virkelig betyr noe at vi lever i samsvar med våre egne verdier og prinsipper. Du kan ikke gjøre alle glade og, ærlig talt, du bør ikke prøve. Det vil alltid være noen som uenige med deg, kritiserer valgene dine eller rett og slett ikke forstår veien du har valgt. Og vet du hva det betyr? Absolutt ingenting. Husk at de fleste mer opptatt av seg selv enn de av deg. Ofte finnes ikke engang den dømmingen du frykter, og når den finnes, reflekterer den mer over den som dømmer enn over deg. Å leve i frykt for hva andre tenker hindrer deg i å være den du virkelig og søke det som gjør deg lykkelig. Neste gang du føler at frykten lammer deg, spør deg selv, lever jeg for andre eller for meg selv? Velg å være tro mot deg selv. Når du slutter å bekymre deg for hva andre tenker, oppdager du en fantastisk frihet til å gjøre det som virkelig betyr noe, følge drømmene dine og bygge et liv som i tråd med dine verdier. Til syvende og sist, den eneste meningen som virkelig betyr noe, din egen. 3. Prokrastinering. Kjenner du den følelsen av å ha noe viktig å gjøre, men bestemmer deg for å utsette det? Det kan være en oppgave du burde ha startet for lenge siden, et personlig prosjekt, eller til og med noe enkelt som å rydde rommet. Det virker uskyldig, men prokrastinering en av de største tyvene av tid og kan hindre deg i å nå målene dine. Når du prokrastinerer, utsetter du ikke bare oppgavene dine, men også fremgangen og resultatene du ønsker i livet. Stoisisme minner oss på at morgendagen usikker. Uansett hvor mye vi planlegger, har vi ingen garanti for at vi får en ny sjanse til å gjøre det vi trenger i dag. Derfor handlingene i dag så viktige. Hvert lille steg du tar nå, med på å forme fremtiden din. Ikke vent på et perfekt i øyeblikk for å starte, for det kommer sannsynligvis aldri. Begynn med det du har, der du selv om det føles lite. En praktisk måte å bekjempe prokrastinering på, å dele store oppgaver i mindre deler. Ofte utsetter vi noe fordi vi føler oss overveldet bare ved tanken på hvor stort det Men når du deler det opp i enkle steg og tar det første steget, begynner alt å flyte. For eksempel, hvis du skal studere til en eksamen, kan du begynne med å organisere materialet eller lese bare en side. Det kan virke lite, men det starten som skaper driv. Det også viktig å identifisere de utløsende faktorene som får deg til å prokrastinere. Det kan være for mye distraksjon, som sosiale medier, eller frykten for feile. Gjenkjenn disse faktorene og ta grep for å minimere dem. Til slutt, husk, å gjøre noe ufullkomment alltid bedre enn å gjøre ingenting. Ta det første steget, uansett hvor lite det og høst fruktene av å bygge en mer lovende fremtid. 4. Sammenligning med andre. Hvor mange ganger har du sett på noen på sosiale medier, på jobben, eller til og med i vennekretsen din, og tenkt, hvorfor har ikke jeg det denne personen har? Sammenligning med andre en nesten automatisk vane i dagens samfunn, men det også en av de største kildene til misnøye og angst. Det vil alltid være noen som har en mer avansert karriere, en bedre bil, et større hus, eller som ser ut til å være lykkeligere på sosiale medier. Men vet du hva? Graset til naboen virker grønnere fordi du ikke ser de utfordringene de står overfor bak kulissene. Den stoiske filosofen Epikte ga oss en kraftig lekse. Det ikke hva som skjer med deg, men hvordan du reagerer på det som betyr noe. Hver person har sin egen vei, sine egne utfordringer og sine egne prestasjoner. Når du sammenligner deg med andre, ignorerer du det faktum at hver reise unik. Det som fungerer for en, fungerer kanskje ikke for deg, og det helt greit. Det viktigste å fokusere på din egen vekst, i ditt eget tempo, og respektere dine egne særtrekk. I stedet for å bruke energi på å sammenligne livet ditt med andres, hvorfor ikke feire det? Se på de prestasjonene du allerede har hatt, uansett hvor små de måtte virke. Husk hvor du startet og alt du har overvunnet. Anerkjenn hvor mye du har utviklet deg.
Lykke ligger ikke i å være bedre enn andre, men i å være bedre enn den du var i går. Det også viktig å huske at sosiale medier for eksempel bare viser høydepunktene i andres liv, ikke hele virkeligheten. Suksessene du ser, ofte resultatet av mange års innsats, feil og læring som ikke vises i innleggene. La deg inspirere, men sammenlign deg ikke. Bruk sammenligning som en læringsmulighet, ikke som en målestokk for egen verdi. Når du slutter å sammenligne deg med andre og begynner å fokusere på din egen vei, vil du oppdage at sann lykke kommer fra å være i fred med hvem du og de valgene du tar. Til syvende og sist suksess ikke et løp mot andre, men en reise med selvoppdagelse og kontinuerlig utvikling. 5. Toksiske relasjoner. En av de viktigste valgene du tar hver dag, ofte uten å tenke over det, hvem du velger å tilbringe tid med. Personene rundt deg har en direkte innvirkning på hvordan du føler deg, hva du tenker, og til og med på adferden din. Dette betyr at forholdene du opprettholder, enten de familierelasjoner, kjærlighetsforhold eller vennskap, kan være en avgjørende faktor for din lykke og personlige vekst. Toksiske relasjoner, som navnet antyder, har makten til å tappe din emosjonelle og fysiske energi. Dette relasjoner der utvekslingen ikke sunn, hvor det manipulering, konstant kritikk, nedvurdering eller til og med emosjonelt misbruk. Disse typene relasjoner gjør ikke bare at du føler deg dårlig, men de forsinker også din utvikling, og skaper et miljø der det vanskelig å vokse og nå dine mål. Stoisisme lærer oss at vi må fokusere på det som under vår kontroll, og dette inkluderer menneskene vi velger å dele livet vårt med. Hvis du omringet av negative personer som bare bringer problemer og ikke støtter deg, det på høy tid å vurdere disse båndene. Noen ganger kan det sønneste du kan gjøre for deg selv, være å distansere deg fra dem som ikke tilfører noe positivt til din reise. Selvfølgelig betyr ikke dette at vi skal forlate alle vi har konflikter eller uenigheter med. Sunne relasjoner krever arbeid, tålmodighet og ofte evnen til å løse misforståelser på en konstruktiv måte. Men hvis du merker at du stadig offrer deg selv, blir utmattet eller føler deg dårlig på grunn av en person, kan det være på tide å tenke gjennom dette forholdet. Omgi deg med mennesker som inspirerer deg, som motiverer deg til å bli den beste versjonen av deg selv. Mennesker som feirer dine seire, der for deg i vanskelige tider, og som virkelig bryr seg om ditt velvære. Slike relasjoner har makten til å styrke selvtilliten din, øke motivasjonen din og til og med drive drømmene dine. Husk, du et speilbilde av de menneskene du velger å tilbringe tid med. Hvis du vil vokse, utvikle deg og være lykkeligere, omgi deg med de som hever deg. Legg igjen alt som tynget deg, og søk relasjoner som gir deg fred, støtte og lykke. Livet for kort til å kaste bort tid med dem som bare trekker deg ned. 6. Overdrevet materialisme. Har du noen gang stoppet opp og spurt deg selv, trenger jeg virkelig alt dette? Vi lever i et samfunn som oppfordrer oss til å kjøpe mer og mer den nyeste mobilen, moteklærne, gadgets som lover å gjøre livet enklere. Men gir disse materielle tingene oss den lykken vi søker? Ofte fører overdreven materialisme oss inn i et endeløst kappløp etter mer og mer, mens det som virkelig betyr noe, blir lagt til side. Stoisisme lærer oss at sann lykke ikke kommer fra tingene vi eier, men hvordan vi ser på livet. Det ingenting galt med å sette pris på komfort eller unne seg selv noe av og til. Problemet oppstår når vi legger vår verdi og lykke i materielle goder. Tenk deg at du får bilen du har drømt om, eller den tingen du har ventet på så lenge. I begynnelsen føler du en eufori, men den varer ikke. Kort tid etter ønsker du deg noe annet. Det et syklus som aldri slutter. Mindre mer. Når du begynner å gi slipp på ideen om at du trenger mer for å være lykkelig, oppdager du at den virkelige rikdommen ligger i de enkle tingene, i øyeblikkene med de du elsker, i sinnsroen, i opplevelsene du lever. Et skap fullt av klær eller et hus fullt av ting kan ikke erstatte gleden av en oppriktig samtale, en spasertur utendørs, eller et godt latter med venner. I tillegg kommer overdreven materialisme ofte sammen med stress og bekymringer.
Vi jobber utrettelig for å kjøpe ting som til slutt etterlater oss overveldet med gjeld eller presset til å opprettholde en livsstil. Stoisisme minner oss på at ved å forenkle livene våre og fokusere på det som virkelig betyr noe, kan vi leve med mer ro og mening. Så, i stedet for å spørre deg selv hva du kan kjøpe neste gang, spør deg selv, hva gjør meg egentlig lykkelig? Ofte vil du innse at de mest verdifulle tingene i livet ikke kan kjøpes. Fokuser på det essensielle, på det som gir mening i din eksistens. På den måten vil du oppdage at sann lykke ikke ligger i å ha mer, men i å verdsette det du allerede har. 7. Frykt for å feile. Hvor mange ganger har du latt være å prøve noe nytt fordi du var redd for å feile? Det kan være det prosjektet du alltid har ønsket å starte, et annerledes kurs, eller til og med en viktig samtale du valgte å unngå. Frykten for å gjøre feil er lammende og holder oss fanget i en komfortzone som ofte hindrer oss i å nå vårt potensial. Men her er en kraftig sannhet. Å feile er en del av vekstprosessen. Det er ingen læring uten feil, og ingen stor suksess ble oppnådd uten noen fall underveis. De stoiske lærer oss at vi i stedet for å frykte hindringene, bør se på dem som muligheter for læring og utvikling. De trodde på at i hindringen er veien, det vil si at de utfordringene og feilene vi møter, ikke er barrierer, men en essensiell del av reisen. Når du gjør en feil, får du en unik mulighet til å reflektere, justere kursen og styrke deg selv. Feilen lærer deg leksjoner som den umiddelbare suksessen aldri kunne gi. Tenk deg et barn som lærer å gå. Det snubler, faller og reiser seg utallige ganger før det tar sine første skritt med sikkerhet. Og det gir aldri opp, fordi ideen om å feile er en naturlig del av prosessen med å lære noe nytt. Det samme gjelder for oss voksne. Forskjellen er at, med tiden, begynner vi å knytte feil til skam, til et endelig nederlag. Men det kunne ikke vært lengre fra sannheten. Hver mislykket i forsøk er faktisk et skritt nærmere suksess. For å overvinne frykten for å feile, bør du endre hvordan du ser på feil. I stedet for å se på dem som nederlag, se på dem som tilbakemeldinger. Hva gikk galt? Hva kan du gjøre annerledes neste gang? Denne perspektivendringen fjerner vekten fra feilen og omformer den til et vekstverktøy. I tillegg, husk at frykten for å feile ofte er knyttet til frykten for andres vurdering. Men, som vi allerede har sett, definerer andres mening ikke hvem du er. Det som betyr noe er din mot til å prøve, din besluttsomhet til å fortsette og din vilje til å forbedre deg. Så, i stedet for å lammes av frykt, spør deg selv, hva kan jeg lære av dette? Og, enda viktigere, ta det første steget. Det spiller ingen rolle om det er lite eller usikkert. Hver gang du prøver, er du nærmere målet ditt. Tross alt, å feile er ikke det motsatte av suksess, det er en grunnleggende del av den. 8. Å leve i fortiden. Har du noen gang funnet deg selv med å gjenoppleve øyeblikk fra fortiden, tenke på hva du kunne ha gjort annerledes, eller dvele ved situasjoner som ikke gikk som forventet? Å bli hengt opp i det som allerede har skjedd er veldig vanlig, men det er også en av de største hindringene for å nyte nåtiden og bygge en bedre fremtid. Fortiden, uansett hvor merkbar den har vært, kan ikke endres, men måten du håndterer den på kan utgjøre en stor forskjell i livet ditt. De stoiske lærer oss å akseptere det som har skjedd som noe som ikke lenger er under vår kontroll. Det som skjedde kan ikke endres, men kan brukes som læring. Hver feil, hvert vanskelig øyeblikk, hver seier og til og med hvert anger har ført deg til der du er nå. Men å henge fast i disse minnene, enten de er gode eller dårlige, tar bare energi og hindrer deg fra å leve fullt ut i nåtiden. Det er viktig å lære forskjellen på å huske fortiden og å leve i den. Å huske er nyttig fordi det hjelper oss å anerkjenne våre prestasjoner og unngå å gjenta de samme feilene. Å leve i fortiden er derimot som å bære en altfor tung bagasje, den hindrer deg fra å gå videre. Hvis du stadig tenker på hva som kunne ha vært eller hva du burde ha gjort, forsømmer du det du kan gjøre nå for å forandre livet ditt. En kraftfull øvelse er å akseptere fortiden som den er, uten å dømme. Se på de erfarne opplevelsene og spør deg selv, hva har jeg lært av dette? Bruk disse lærdommene til å vokse, men legg de negative følelsene knyttet til fortiden bak deg.
Hvis det er nødvendig, tilgi deg selv eller andre. Tilgivelse betyr ikke å glemme, men å frigjøre deg fra smerten og vekten som disse minnene bærer med seg. Å leve i fortiden kan også bety å holde fast ved gode tider som ikke lenger eksisterer. Kanskje har du vanskelig for å akseptere at en fase av livet ditt er over, eller at ting har forandret seg. Men det er viktig å huske at livet består av sykluser, og hver av dem bringer nye muligheter, lærdommer og erfaringer. Nåtiden er det eneste øyeblikket du kan handle, forandre og bygge på. Jo mer du henger fast i fortiden, desto mindre oppmerksomhet gir du det som skjer nå. Derfor, praktiser takknemlighet for det du har opplevd, men fokuser på å skape en nåtid som har vært å huskes i fremtiden. Tross alt er det i dag du har makten til å forme morgendagen. 9. Uorden. Et kaotisk liv kan gjøre oss utmattet, forvirrede og til og med stresset, uten at vi nødvendigvis merker det. Tenk deg å prøve å finne noe i en skuff full av ting som er spredt rundt. Ville det ikke vært mye lettere om alt var på riktig plass? Det samme gjelder for huset vårt, rutinen vår og til og med tankene våre. Når alt er i kaos, blir det vanskeligere å se det som virkelig betyr noe og fokusere på det vi må gjøre. For å endre dette, start smått. Ta deg tid til å organisere et hjørne av hjemmet ditt, som arbeidsbordet eller en skuff. Deretter kan du prøve å gjøre det til en vane å skrive ned dagens oppgaver i en agenda eller på en notisblokk. Dette vil hjelpe deg å huske hva som er viktig, og administrere tiden din bedre. Og ikke glem å ta vare på den indre uroen også. Sett av tid til å puste dypt, reflektere og få orden på tankene dine. Etter hvert vil du merke at et organisert liv gir mer letthet, klarhet og energi. Det er som om hver ting på riktig plass frigjør plass både i omgivelsene dine og inni deg. Med mer organisering blir det lettere å finne fokuset, konsentrere seg om målene dine og ta det første steget mot å nå dem. Tross alt, som de sier, i et rolig sinn begynner med et organisert rom. 10. Negativitet. Har du lagt merke til at når du forventer at noe går galt, så virker det som om alt faktisk begynner å gå galt? Det er som om sinnet tiltrekker akkurat det vi frykter mest. Derfor er det viktig å endre fokus og lære å se på de positive sidene av ting. Dette betyr ikke late som om problemene ikke finnes, men å møte dem med en lettere og mer positiv holdning. Negativitet fungerer som en grå sky som hindrer oss i å se mulighetene rundt oss. Når du velger å endre perspektiv, er det som å åpne et vindu og la lyset slippe inn. Begynn smått. I stedet for å tenke, i dette kommer aldri til å fungere, prøv å tenke, i hva kan jeg gjøre for å forbedre denne situasjonen? Positivitet løser ikke alt, men det gjør en stor forskjell. Det gir oss mer mot til å møte utfordringer, finne løsninger vi ikke så før, og til og med legge merke til de små gode tingene som skjer hver dag, men som vi ofte ignorerer. Tro meg, ved å endre tankesettet ditt, vil du ikke bare føle deg bedre, men også inspirere de rundt deg. Tross alt, livet føles lettere når vi velger å se på glasset som halvfullt, ikke halvfullt. Små steg mot en mer positiv holdning kan forvandle dagen din nå, hvem vet, kanskje hele livet ditt. 11. Mangel på takknemlighet. Har du lagt merke til hvordan vi ofte er så opptatt av det vi ikke har, at vi ender opp med å ignorere alt det gode som allerede er i livet vårt? Denne vanen med å fokusere på det som mangler kan gjøre oss demotiverte og til og med ulykkelige. Takknemlighet er nøkkelen til å endre dette perspektivet og bringe mer glede inn i hverdagen. Å være takknemlig betyr ikke å ignorere problemene eller gi opp på å forbedre seg, men heller å verdsette de gode tingene som allerede eksisterer, selv de enkleste. Det kan være et smil du fikk, varmen fra solen, et deilig måltid eller støtten fra noen spesielle. Når du begynner å legge merke til disse tingene, innser du at det er mange grunner til å føle seg bra hver eneste dag. Her er en enkel øvelse. Hver kveld, før du legger deg, tenk på eller skriv ned 3 ting du er takknemlig for den dagen. Det trenger ikke være noe stort, selv et rolig øyeblikk eller en god samtale er verdt å nevne. Denne lille vanen kan gjøre en stor forskjell, fordi takknemlighet hjelper oss å endre fokus og bringe mer letthet, optimisme og til og med styrker forholdene våre. Takknemlighet er som en muskel. Jo mer du praktiserer, jo sterkere blir den, og jo mer begynner du å se det gode i livet. Og det beste? Den er smittsom. Når du takker, sprer du denne positive energien til de rundt deg. Så,
Hva med å begynne med en gang? Hva du takknemlig for I dag? As for the final question, I'll need to know more about which of the 11 things you thinking of leaving behind in 2025. Would you like to share which one stands out for you? Fortell meg I kommentarene, for jeg veldig nysgjerrig på å høre om din reise. Hvis denne videoen ga mening for deg, eller hjalp deg på noen måte, ikke glem å gi et like for å støtte kanalen og hjelpe innholdet med å nå flere personer. Og hvis du ikke abonnert ennå, benytt anledningen til å abonnere nå og aktivere klokken. Slik at du ikke går glipp av noen av de kommende videoene fylt med tips for å bygge et liv som lettere, lykkeligere og full av mening. Tusen takk for at du her med meg og for at du en del av dette fellesskapet. Vi sees I neste video, og la oss sammen gå mot et fantastisk 2025.